Mobilformidling er på alles lepper. Daglig kan vi lese om apper som utvikles hos den ene og den andre. Vi bruker mobilen for å handle matvarer, sjekke bankkontoen og togtider, finne musikk, bøker og reiseforslag, og for å kommunisere med kjente og ukjente. For svært mange er mobilen en helt naturlig ting som man bruker store deler av dagen på. Norsk Kulturråd arbeider for å bedre tilgjengeligheten til kulturinformasjon. Kultur- og naturreiseprosjektet skal gi deg særlig tilgang til informasjon om det stedet der du er, når du er der. Kultur- og naturreise er et samarbeid mellom Direktorat for naturforvaltning, Kartverket, Norsk Kulturråd og Riksantikvaren.